dyre blod, Jesus. Og vi bare kommer inn for deg nå, Jesus, og vi bare takker deg, Herre. Takk at ditt blod renser her i kveld. Takk at ditt blod setter fri her i kveld. Takk at ditt blod, Herre, er over oss her i kveld. Over enhver ting i våre liv, Herre. Over enhver ting som måtte være der, som du ønsker å komme og rense bort med ditt dyre blod. Vi bare løfter opp våre stemmer til deg, og så påkaller vi ditt blod, Jesus. Fordi det er det som har satt oss fri. Din død, ditt blod, det du offret, Jesus, det gjorde du for oss, Jesus. Og vi er så takknemlige, Jesus. Vi er så takknemlige, Jesus. Her i kveld så vil vi bare bøye våre hjerter innenfor deg og takke deg for ditt dyre blod. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Yeah.
Gud, vår Gud, vi priser dig. Vi tackar och ärar och lovar dig. Tack att vi får samlas här i ditt namn.
lov å zoome inn himmelen. Lov å bare fokusere på det som virkelig betyr noe for oss her. Takk, Jesus, at du var villig til å forlate himmelen, komme hit, ordne opp for oss, stå opp igjen og er midt iblant oss. Vi takker og priser og ærer deg. Må du gjøre dine gjerninger iblant oss i kveld, Gud. Må du hjelpe oss alle, Herre. I marahandolos tegi. Du inspirerer oss, far. Løft oss opp til å vandre i dette nye livet som du har gitt oss her. Å, jeg takker deg for det, Jesus. Halleluja, Jesus. Må du helbrede syke her i kveld, Herre. Må du forny og døpe i den hellige ånd. Åpenbare deg midt iblant oss, Gud, vi ber i Jesu navn. Halleluja. Å, ramasat londoni, asa, far. Vær virksom på dette sted. Vi bare binder opp om enhver demonisk aktivitet som vil hindre Guds velsignelse og forløsning i Jesu navn. Halleluja, vi priser deg, Herre. Å, vi takker deg, Jesus, for din seier er gyldig på dette sted. I Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn. Din velsignelse forløser du på dette sted i Jesu Kristi navn. Vi tror på det i Jesu navn. Og alle sa et lite Amen. Takk for det. Ja, nydelig. Fantastisk. Så flott å få lov å komme her og være sammen med dere. Det har vi sett fram til, virkelig. Og å få lov å, ja, også, og ikke minst, dette bygget som vi alltid ser når vi kjører forbi her. Og alltid liksom, ja, liksom når vi kjører forbi her, så ser du jo fra E18, vet du, hele bygget. Og jeg tenker, det ser ut som skikkelig, skikkelig saker. Halleluja. Og det har vi skjønt det her også. Og nå er vi her, og vi setter pris på det, at vi skal få lov å samles rundt noe av det mest fantastiske vi kan samles rundt, vet du. Tenk noe mer meningsfylt enn denne kvelden. Få lov å zoome inn de himmelske perspektivene. Det er ikke noe mer meningsfylt, det er øverste hylle. Altså, sola kan bare være sol, altså. Halleluja. Vi er her ved rettferdighetens sol. Den er bare så mye bedre enn den sola der ute. For den rettferdighetens sol, det går opp med legedom under sine vinger også, vet du. Og den har gått opp. Og dette er tilgjengelige ting vi er borte og roter i. Og jeg har litt lyst å dele noe som ligger veldig på mitt hjerte i disse dager. Og jeg har talt litt om det på litt forskjellig rundt omkring nå, i senere tid, også litt på TV og sånn. Og det er dette bibelverset som har følt meg hele livet, helt siden jeg ble frelst i 1991. Så et av de første bibelversene som ble veldig, veldig levende for meg, det var 2. Korinterbrev, kapittel 5, og vers 17. Og der står det at om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Eller som det også kan oversettes, det nye er blitt til. I begynnelsen, når jeg ble en kristen i 1991, da ble jeg radikalt frelst, som jeg bruker å kalle det, i hvert fall herlig frelst. Radikalt og radikalt normalt frelst, vil jeg si. Halleluja. Du vet, Gud er jo ikke radikal. Gud er jo normal. Eller han burde i hvert fall være den som setter det normale standarden, for han er jo Gud. Jeg mener, hvem er vi som skal liksom si at Gud og hans ord er radikalt? Gud er jo normal. Jeg bruker å si det sånn, den dagen jeg synes Gud er radikal, så har jeg blitt liberal. For Gud er normal. Amen. Halleluja. Så enkelt er det. Det er jo, vi får da la Gud sette standarden, tror jeg, og så får vi heller sette liksom målestokken ut ifra at Gud er normal. Halleluja. For det er han jo. Jeg vil ikke våge å si noe annet. Men når jeg ble en kristen, da var jeg sprøytenarkoman, og så ga jeg livet mitt til Jesus. Jeg ventet om. Jeg var villig til å gi slipp på et liv i synden, for å få tak i et liv sammen med Jesus. Og så trodde jeg på det som skjedde på korset. Jeg vil si at jeg gjorde de to tingene.
For det står jo omvend dere å tro. Omvendelse ikke en prøvetid resten av livet, liksom, så skal vi se om du klarte å leve omvendt. Og hvis du holder ut til enden, så skal du se om du blir frelst. Det ikke sånn det vi skal... Men det handler om å gi opp rådigheten over livet sitt, være villig til å følge Jesus og gjøre Jesus til Herre. Det ikke bare en sånn hokus pokus filiokus, liksom. Så et mantra, Jesus Kristus Herre. Det noe man gjør med hjertet. Det noe man mener. Det en dyp, inderlig beslutning på dypet av et menneskes hjerte. Og det å si, Jesus, nå det du som min Herre. Nå setter jeg meg i baksetet, og så kan du overta føresetet. Det å mene om. Halleluja. Og så, når du da tror selvfølgelig på korset, omvender det og tro. Og da utløses gjenfødelsen. Sånn, det sånn jeg ser det i Bibelen. Og det gjorde jeg i 1991. Og da ble det en sånn voldsom overgang fra mørket til lyset, i forhold til det livet jeg levde da. Og så fikk jeg dette bibelverset bare et par dager etter at jeg var blitt en kristen. For jeg gjorde jo dette inne, og når jeg skulle til byen første gangen etter jeg var blitt frelst, så satt jeg i bilen, og hun som hadde bedt med meg til frelse, vi skulle ned til byen da. Og da var det et sted i Kristiansand som heter Tinneia, og det sola skinte, og vi kom helt på toppen av Tinneia, og der ser du ut over byen sånn. Og så når jeg kikket ut over byen da, var helt nyfrelst, så sa jeg til henne, det akkurat som alt har blitt nytt. Det akkurat som jeg synes til med gresset var grønnere, og sola var lysere. Jeg sa det til henne, jeg hadde jo ikke lest noe i Bibelen, aldri hørt Bibelen, så jeg sa, det akkurat som alt har blitt nytt, sa jeg. Og så sier hun, ja, men det står det i Bibelen. Og så kom dette verset, så siterte hun dette verset, om noen i Kristus, er det en ny skapning. Se, alt det gamle forbi, og alt har blitt nytt. Og så da tenkte jeg, står det i Bibelen? Da må jeg ha Bibel. Og så var det rett til begynne å kjøpe Bibel, vet du. Og da slo opp det Bibelverset. Det var et av de første Bibelversene jeg streka under. Og for meg så var det også en sånn, veldig bevis på at den Bibelen, den må være sann, det riktig, det som står der. For jeg opplevde det jo først, og så leste jeg om det etterpå. Mange ganger det motsatt, vi skal lese det først, og så hvis ikke vi opplever det, så tror vi ikke noe på det, liksom. Men i hvert fall, så her opplevde jeg det, og så leste jeg etterpå, og jeg kjente det. Men jeg tok jo ikke dybdene i det bibelverset den kvelden. Men for meg så handlet det litt bare om å bli løst fra narkotika. Alt var blitt nytt, liksom. Men i den senere tid, spesielt nå, når du grunner i det ordet, den siste setningen der, se, alt er blitt nytt, eller alt det nye er blitt til, så er det så sant. Og det er så viktig det jeg skal si i kveld, og i forhold til det bibelverset her. For når en kommer til Jesus Kristus, da det ikke bare at du blir en ny skapning. For jeg har alltid tenkt det der som smør på flesk. Han blir en ny skapning, så alt det gamle forbi, så alt er blitt nytt. Altså den nye skapningen, alt er blitt nytt. Og så begynner noen å diskutere ånd, sjel og kropp. At det jo bare din ånd som ny, og ikke din sjel og ikke din kropp, ikke sant? Så du kan ikke ta det så bokstavlig at alt er blitt nytt. Det bare din ånd som blitt ny, blir det ofte argumentert mot. Og så må du jobbe litt med sjelen og helsa di og kroppen din. Men jeg tror det et litt misforståelse, for hvis vi leser litt, derfor om noen i Kristus, så er du en ny skapning. Da du en ny skapning, og når du begynner å studere hva det vil si å være en ny skapning, så er jo det på mange måter at du har på, jeg vil si sånn, at du har fått et nytt liv med den hellige ånd på innsiden. Det er at den hellige ånd tar bolig, og det får konsekvenser for livet ditt. Halleluja. Det en enkel forkynnelse av hva det vil si å være født på ny. Det at du blir født på ny, det ikke at du får at kroppen din liksom blir sånn, den eldes og er under forgjengelighet, men i din ånd så blir du ny. Men så står det jo i Bibelen at alt er blitt nytt. Og så ser vi oss i speilet, så har du ikke fått ny hårfarge, liksom. Eller du har heller ikke du kan faktisk også være sånn at om du hadde psoriasis før du blir frelst, og så tar du imot Jesus, så ikke sikkert at psoriasisen borte. Det kan hende du har like mye psoriasis etterpå. Eller andre sykdommer. Du kan ha psykiske problemer, og så blir du frelst, så kan man slite med ting etter at du blir frelst også. Men det står jo at alt blitt nytt.
Men en ting sikkert at det riktig når det gjelder at I din ånd du en ny skapning at du har fått den hellige ånd på innsiden jeg kommer ikke til å gå inn på hva det vil si at du har fått den hellige ånd på innsiden men det forplanter seg og gir oss muligheter til å leve blant annet et liv I seier et liv I kommunikasjon med Gud og det så mye herlig med den nye skapningen og den må du fødes for uten at du blir født på ny så kan du ikke komme inn I Guds rike du kan ikke se Guds rike det en dimension som lukket ned for mennesker som ikke født på ny og det Guds rike dimensjonen men når du blir født på ny da kommer du inn I Guds rikets dimensjonen og det den dimensjonen som menes med at alt blitt nytt. Halleluja. For hvem da? For den som I Kristus. Jesus. Der en helt ny dimension på gang. Der synes jeg vi skal skrape sammen til et litt amen. Halleluja. Amen. Så selv om du en ny skapning, og blitt en ny skapning, men det den for den nye skapningen, så det nye blitt til. Og det en vandring. Og det ikke sikkert at alt det nye erobres på en kveld, eller på ett sekund, eller I det du sier ja til Jesus. Men derfor om noen I Kristus, det en ny skapning. Alt det gamle forbi, og nå det alt det nye blitt til. Og det tilgjengelig. Og det betyr at du som født på ny, en kristen. Vi har en dimension som verden ikke har. Og det dette som jeg tror så viktig at vi forstår. For vi kristne, vi ikke kalt til å skikke oss lik med denne verden. For vi ikke av denne verden. Halleluja. Men vi har en helt ny dimension å forholde oss til I Jesu navn. Og det en dimension som ikke verden har, men som vi har. Og det må vi se som vårt privilegium, som vår skatt, som vår styrke. Og det det vi må satse på, Hava, og leve det nye livet sammen med han. Halleluja. Amen. Før levde vi et liv uten Gud, nå lever vi et liv med Gud. Amen. Det gamle livet som vi levde uten Gud, det forbi. Og det det du begraver når du går I dåpen. Halleluja. Det det gamle livet forbi det. Ja, hva slags gammelt liv da? Fra gamle Erik og gamle Adam. Det gamle livet det over og ut. Det en ny skapning. Og så det et nytt liv som skal leves sammen med han. Og det den litt videre benevnelsen av at derfor om noen I Kristus ja da du en ny skapning og alt det gamle som hørte til den gamle skapningen altså det du var før du ble en ny skapning det forbi og vi trenger en ny dåpsvekkelse I landet vårt og derfor må vi forkynne de tingene her for når du går I dåpen så det nettopp det gamle livet uten Gud, under syndens herredømme, der du var djevelens trell og slave under synden og djevelen, og hvor forbannelsen og alt det som kom inn I denne verden med synden og døden og adskillelsen, alt det som kom inn I Edens hage, det betalte Jesus på korset. Derfor kan vi regne oss som ferdig med den dimensjonen der. Altså, ferdig med syndens dimensjon. Amen. Og alle dens konsekvenser som kom inn I Edens hage, det beseiret på korset. Halleluja. Halleluja. Og når vi kristne ser det her, ja da begynner ikke bare mora, da begynner helvete å holde på å si. Da begynner bråket, da begynner mora, da begynner spenninga da, hvis det en bedre definisjon. Men helvetes krefter slippes I hvert fall løs, men de kan ikke hindre oss, for vi har et nytt liv og nye rettigheter og en ny dimension. Og det det som skjer når Bibelen sier derfor om noen I Kristus, så en ny skapning. Og alt det gamle forbi, så alt blitt nytt. Så tenkte jeg litt på det nye livet. Vet du, bare for å sette litt sånn lys på det. Når Jesus døde, så
det veldig normalt å tenke at han utslettet gjeldsbrevet vårt, og det gjorde han. Men det blir ofte med det vi tenker. Vi har tilgitt vår synd, nå har vi fått adgang til himmelen, så nå kan vi komme inn I troens hvile og nyte det. Og det bra, det viktig, og det riktig. Men jeg tror når Jesus døde på korset for min del, så ser jeg bare at for meg om dagen og disse dagene og fremover, så synes jeg bare, det akkurat som det noen sånne, det vier seg ut et større perspektiv over det greiene der. Og det tror jeg kommer til å skje I Kristi kropp også. For det kommer til å utløse en enorm frimodighet I oss som død fra synden og syndens dimensjon. Ikke bare død fra kjødet, at vi skal drepe kjødet, men jeg kommer litt tilbake til det. Men synden ikke bare gjeldsbrevet, at du liksom tilgitt. Men synden har gjort, hva skal jeg si, døden. Syndens lønn døden. Og på grunn av synden så har, hva skal jeg si, synden har rettigheter. Hos syndere på grunn av synd så det en del ting som kommer konsekvenser av synd som alltid kommer til å være der syndens lønn døden død betyr adskillelse fra Gud og ikke bare adskillelse fra Gud men syndens lønn døden død det betyr også adskillelse fra Gud og alt, hva skal vi si all hans velsignelse også alle Guds løfter Alt det Gud ønsker å velsigne deg med, du adskilt fra. Du har ingen rettigheter som en synder hos Gud. Du har ingen rettigheter. Du ikke frelst, så har du ingen rettigheter hos Gud. Da du syndens trell. Du tilhører denne verdens Gud som djevelen. Du trenger ikke ha noe bevisst forhold til det, men det en realitet I det åndelige. At alle mennesker som ikke har tatt imot forsoningen I Jesus Kristus, de I en adskilt posisjon fra Gud, og har ingen rettigheter til Guds løfter, selv om Gud ønsker å velsigne det og gi det, og han ønsker at du skal få del I det, og at hele verden skal ha del I det. For så mange som Guds løfter I ham har de fått sitt ja. Halleluja. Så skal du ha tak I Guds løfter og rettighetene som Gud og velsignelsen som Gud har for deg, så må du inn I Kristus Jesus. Da har du en helt ny, hva skal vi si, posisjon her på jorden. Derfor, om noen I Kristus, da blir du født på ny, og så har du en helt ny, alt blitt nytt. Du har plutselig har du rettigheter hos Gud. Ikke rettigheter fordi du så flink, men fordi han så god. Fordi han har velsignet oss med all åndelig velsignelse I det himmelske og det behaget faderen å gi oss alle ting sammen med ham, sammen med frelsen du fikk alt du behøver sammen med frelsen halleluja det veldig fint og det nydelig det derfor jeg sier alt blitt nytt halleluja, du har en helt ny tilgang du har en helt ny dimensjon før levde vi I en adskilt dimensjon med Gud Nå lever vi I en gjenforent. Vi har kommet i fortrolig fellesskap med Gud igjen, på grunn av Jesu blod. Og det jo fordi Jesus døde på korset. Og når Jesus døde på korset, da betalte han synden. Halleluja. Han bar fram ett offer en gang for alle mennesker, og han satt seg hos faderen, og det offeret han bar fram, det for hele verdens synd. Og hvis Jesus har betalt for verdens synd, ja, da har han betalt for adskillelsen, han har betalt for konsekvensen av synden, og alle syndens ringvirkninger av synden også. Ikke bare gjeldsbrevet ditt, men også forbannelsen, for eksempel. Du vet, Gud sa til slangen, fordi du gjorde dette, det var syndefallet, så skal jorden være forbannet for din skyld. Forbannelsen betyr, forbannet betyr å være ufruktbar. Jorden I en ufruktbar posisjon, uten Gud. Men Kristus, han døde på korset, og da kjøpte han oss fri fra lovens forbannelse, Jeg vet at det var lovens forbannelse, men den har igjen en beskrivelse, en erkjennelse av hva som skjedde I syndefallet.
Den bare blir konstatert ved loven. Så du kan, det egentlig bare den samme forbannelsen som blir bekreftet. Men jorden forbannet på grunn av synden. Og hvis Jesus har betalt for synden, så har han også betalt for forbannelsen. Halleluja. Amen. Det basic greier. Og dette bare noe nydelig basic som jeg tror vi bare nødt til å fokusere inn på nytt igjen. For det at det gjør at vi blir så frimodige, skjønner du? Og jeg tror at det ligger et veldig potensial i Guds menighet til vi kristne. Vi bare helt overbevist om at vi skal få en ny forståelse av den nye dimensjonen. Alt det gamle forbi seg. Alt har blitt nytt. Jeg tror det skal komme nytt lys over det der. Jeg tror det skal få friske oss på nytt igjen. Så at vi skjønner det, at når vi betalt ved Jesu død på korset, så ikke lenger synden noe vi skal relatere mot lenger. Halleluja. Amen. Ikke bare at du skal la være å synde, men syndens dimensjon det vi snakker om. Og dens konsekvenser i alle dens varianter, både i form av adskillelse, sykdom og forbannelse, igjennom at vi lå under for djevelen, men nå vi over. Halleluja. Alt blitt nytt, skjønner du, og når du kommer til Jesus. Du får en helt ny posisjon i skapelsen. Før jeg ble en kristen, så lå jeg under for djevelen. Alle mennesker som ikke frelst, de trenger ikke å være bevisste, de ligger under for Satan. Det åndelige krefter, selv om vi i Norge liksom litt, så, vi blitt så veldig åndelige, at vi skal ikke snakke om Satan, skal i hvert fall ikke bruke det ordet Satan, liksom. For vi kan jo skremme noen, liksom. Ja, stakkars, kan bli skremt. Var du skremt nå? Det var bare lekkert. Ja. Halleluja. Du skjønner, Jesus liker å skremme folk, han. Jeg bruker å si det sånn, noen ganger skulle vi tro at vi klokere enn Gud Fader selv, vet du. Og vi skal jo ikke skremme noen, men Jesus gikk på vannet. Han skremte vannet av disiplene, nesten bokstavlig talt. Han gikk på vannet, og han visste at de kom til å bli skremt, for Jesus visste alt. Og han var ikke uviselig når han skremte dem. Han gjorde på. Halleluja. For ja, amen. Halleluja. Jeg ønsker å ligne litt på Jesus, jeg da, så jeg litt sånn forsinket. Men jeg sier det med et smil, for jeg tror på det. Jeg tror faktisk at det finnes en sånn dimensjon i evangeliet som faktisk skremmende for et naturlig menneske. Men det skal ikke vi bry oss så mye om, for det har vi lært av Jesus. De ropte jo hjelpet spøkelse når de fikk se han, ikke sant? Og det noen som har lyst til å ligne på Jesus her? Amen. Vet du hva folk skal rope når de ser deg da? Har du fremdeles lyst til å ligne på Jesus? Ja. Jeg bare måtte nevne det forresten, ok? Halleluja. Jeg får lov å være med, jeg også. Ja da, men det nok en sånn dimensjon hvor det overnaturlige konfronterer det naturlige, og det blir et sånt spenningsfelt der. Og det spenningsfeltet, det skal vi ha. Det vi kristne som skal bære den dimensjonen videre. Derfor det jeg veldig nidkjær på, akkurat det. For det det spenningsfeltet som kommer til å overbevise mennesker om at Jesus lever. Og det at han overnaturlig over det naturlige. Vi har jo fått et sånn kompromiss i Norge da, at vi vil jo gjerne ha det overnaturlig, men helst på en naturlig måte, liksom. Men ok, jeg forstår at vi skal ikke være fleike, hvis det det man legger i det, at det blir fleike overåndelig og sånn, det ikke jeg heller noe for, men samtidig må ikke bli så redd for åndelige manifestasjoner og åndelige ting, at vi legger noe begrensning på det, og legger føringer på det, sånn at konsekvensen kan bli at vi utslokker eller bedrøver ånden. Det er en sånn veldig sånn, ja, jeg bare maner til litt edruelighet akkurat der. Så ikke skru krana for hardt igjen, for vi må bare åpne den igjen lenger ned i veien, for vekkelsen kommer ikke ved herrer, ikke ved makt, men ved Guds ånd. Vi så avhengig av å anerkjenne, ønske den hellige ånds dimensjon velkommen, selv om mennesket blir skremt og syns vi gale. For det syns de allikevel. Halleluja. Med en gang du tror på Jesus, så toget kjørt. Når du sier på arbeidsplassen din at du tror på Jesus, da toget gått allikevel. Så kan ikke det toget gå skikkelig da. Amen. Halleluja. Amen. Jeg tror på det her. Ja. Så jeg vil i hvert fall det. Amen. Ja, det har du hørt noe om, sa det. Nå tenkte. Men du, vi nye skapninger i Jesus.
Och vi har en helt ny dimension som kommit in I som kristne och som jag tror vi må bevisstgjøre oss på och bara benytta oss av. Jag måste si denna dimension när du den med positionen. Det var en predikant som nämnde att han blev mobbad när han var liten för han var liten. Han var väldigt liten när han var liten. Och det kan vara ett problem. Men så blev han väldigt stor när han kom I puberteten. Och han var på väg hem från skolan så blev han ofta plagad av två stycken som drev och mobbade han på vägen hem från skolan. Och han var vant att bli mobbad av disse två så han på måte kikket nästan på klockan och hoppade får det fort överstått liksom. Hoppet går fort idag och de ristade på han dyttade han lite och höll på med han där vet du. Och han var så vant av det liksom så han levde under detta på skolvägen. Och så kom han I puberteten. Och så då växte man väldigt fort. Och så var det sommerferie och han drog I väre. Och han började på skolan igen och var vuxet och drev och växte ut över hösten men varje dag han kom från skolan där så stod mobbarna där och han stilte sig upp och gjorde sig klar till att få undangjort ritualet sitt och blev mobbad och tänkte nu är vi färdiga kan komma igen. Så han höll det på utöver helt mot slutet av skolåret. Så sa denne predikanten, det var en litt annen sammenheng, men jeg tenkte på det I denne sammenheng, så sa han, plutselig en dag så oppdaget jeg at jeg sto så ned på mobberne mine. Og så sa han, den dagen ble det slutt på mobbinga, sa han. Jeg skal ikke... Pip, pip, pip. Pip, vi bare lar den filmen der gå forbi. Men det blev slut på mobbingen den dagen för han hade vuxit och plötsligt var han blivit större än de som mobbade. Och vet du när jag blev frälst så måste jag säga kom I en slags andlig pubertet väldigt fort över natten. På några sekunder så drog jag iväg. Før var jag under för djävulen och var plagad av djävulen. Plötsligt så blev jag född på ny. Pang! Så var jag plötsligt över djävulen I auktoritet I det himmelske. Ikke sikkert jeg skjønte det, men det skjedde. Halleluja. Sånn at det, når du kommer til Kristus, skjønner du, så blir alt nytt. Du får en helt ny posisjon I det himmelske. Vi blir tatt ut av denne verden. Vi blir tatt ut av denne djevelen som tilhører denne verden. Og så blir vi satt inn I hans elskede sønns rike. Og vi blir plassert I det himmelske sammen med ham. Høyt over alle makter og myndigheter. Og mot alle navn som nevnes ikke bare I denne verden, men også I det kommende. Vi plassert I en himmelsk posisjon sammen med ham. Halleluja. Og det det som skjer når du blir født på ny. Du blir en ny skapning. Alt det gamle forbi. Hva da? Det gamle at du var mindre enn djevelen. Alle som født av Gud større enn djevelen. Amen. Kan vi si et skikkelig amen alle sammen? Amen. En hver gjenfødt kristen har en position I det himmelske som over alle makter og myndigheter, demoner og djevler I denne verden. Halleluja. Amen. Amen. Det et åndelig faktum. Men det ikke sikkert du har inntatt det, men det sånn allikevel. Halleluja. Det ikke sikkert du lever det ut, men det sånn. Det ville ju varit väldigt dumt om denne predikanten skulle fortsatt att gå där och stått och bli mobbad av de som var mindre än sig. Helt unödvändigt och bli plagad av någon som inte har auktoritet och makt till att mobba dig. Men du lar dem mobba dig bara för att du tror att de är större än dig. Det djevelens listige knep, hans siste håp, det at du og jeg ikke skal se at alt blitt nytt. Han sier heller, bare føl. Kjenn etter. Ja, jeg føler meg ganske sterk I dag. Eller, jeg føler ikke at det noe større enn djevelen.
Jeg føler at djevelen mye større enn meg. Ja, men føleri følger av, så faller du snart ifra. Du må passe deg for det der. Ja, du må være veldig forsiktig med det, for du skal ikke, det står ikke det I Bibelen, at om noen I Kristus en ny skapning, alt det gamle forbi, og kjenn etter om alt blitt nytt. Jeg så glad for at ikke det står kjenn, kjenn, alt blitt nytt. Jeg ikke sikkert du kjenner en plass. Men du skal se at alt blitt nytt. Halleluja, det noe du må se. Ja, hvordan da se? Du må se det, som Paulus sa. Jeg ber til Gud, sa han, om at han må gi deres hjerters opplyste øyne, så du kan føle, så du kan se. Halleluja, det handler om visdom og åpenbaringsånd. Det kunnskap om han. Og når du får hjertets opplyste øyne og ser at du plassert I det himmelske sammen med han, da blir det slutt på mange problemer. Da blir det ikke nødvendig å ta imot mer mobbing av fienden. Halleluja. Jeg mener at alt blir bare problemfritt. Nei, men jeg sier at djevelen får problemer med deg. Før hadde du problemer med djevelen, men nå får djevelen problemer med deg. Amen. Halleluja. Amen. Dette vi bare nødt til å ta til oss, for vi har en enorm autoritet. Ikke vi bare plassert I en himmelsk rangordning. Hvor det står, du vet, for en jøde så føttene, det noe av det laveste, dårligste på hele legeme. Det det ringeste legensdelen, det føttene. Det smittet litt over på det muslimske. Du ser de driver og hiver sko på folk og som en sånn fornedrende gest. Føttene så når Jesus ville vaske disiplenes føtter, så var det voldsomt for dem. Det smalt ordentlig inn, altså. Aldri liksom. Nei, det fikk han ikke lov til. Det var urent. Det var et legemsdel som de var veldig bluferdig med. Det var det dårligste. Så står det at vi Herrens legeme. Og Herrens legeme må jo ha føtter også. Det har armer, det har alt dette. Jeg glad for at Jesus valgte å være hodet for legeme da. Så slipper vi hodebry. Halleluja. Det jeg veldig glad for. Vi kan bare tro på det han sa, og så ikke tenke noe mer over det. Halleluja. Så kan han ta seg av tenkinga. Halleluja, for det har han allerede gjort. Han ønsker bare å være hodet, og så trenger han en kropp til det hodet sitt da. Og kroppen også du og meg da. Amen. Vi har nesten gjort det motsatt. Vi vet. Jesus, gå på hodebesøk, holdt jeg på å si. Ja, gå på husbesøk, så ber vi Jesus gå på husbesøk, og tenker ut hvordan han skal gjøre det, liksom. Som om han var kroppen, og så vi hodet, liksom, som sitter og har bønnemøter, og har forstanden, Jesus, nå må du gå på hodebesøk. Nei, unnskyld. Ja, det kan han jo også gjøre, men han noe hodet, da. Og det jeg glad for da vi over I den ingenting umulig dimensjonen, vet du. Og han har god oversikt også, så det. Men kroppen, det oss. Og så står det at han la alle ting under hans føtter og ga ham som hode over alle ting til menigheten. Og det står jo det at vi skal trå på slanger og skorpioner. Vi skal ta slanger I hendene også. Det betyr at legeme kommer til å være I kontakt med djevelske krefter. Men jeg overbevist om at djevelens våpen, jeg sier ikke at han ikke finnes, at han ikke kan ramme, men hans våpen å lage problemer, så du skal slutte å gå. Så du skal resignere. Sånn at vi skal sette oss ned. Men Gud har lagt ham under våre føtter. Han la alle ting under hans føtter. Og det betyr at dæmonene og djevelen og makten og myndighetene lagt under menighetens føtter. Og det betyr at den minste I Guds rike allikevel større enn djevelen. Om du den ringeste, ja, men jeg ikke sånn apostel. Skulle ønske jeg var pastor, da kanskje jeg fikk det til. Du har hørt om han pastoren som ble så stor? Så han var en kar som laget en sang som sa, pastor, så ingen tar din plass, Thor. For det var en pastor som het Thor. Så han sa, pastor, så ingen tar din plass, Thor.
For nå du blitt såpass stor, Tor, at du må ha passord for å komme inn på ditt kontor. Så pass, Tor, så ingen tar din plass, Tor-sangen. Jeg synes det var en veldig festlig sang. Men du trenger ikke å være såpass stor at du må ha passord for å kunne hamle opp med djevelske krefter som kommer i din vei. Du trenger ikke. Du er, hvis du føler deg som så liten, du kan være, ja, jeg føler meg med Paulus og alle syndere, så er den største, ikke sant? Ja, ikke se på meg, jeg kan ikke helbrede deg flu en gang. Ja, nei, jeg bare, du vet, jeg kan, nei, nei, liksom, det er liksom noe falsk ydmykhet som Davidsen var inne på. Men den, du må ikke bli så ydmyk at du går liksom ut av rangordningen i den himmelske dimensjonen, vet du. For Gud har plassert deg i det himmelske over disse maktene og myndighetene. Det er en åndelig realitet. Og den realiteten er det lurt at vi forstår oss på. Fordi at, tenk noe så dumt å være politi og så ha politiuniformen bare bak i bagasjerommet. Og så går du liksom og sier stopp i lovens navn, og så er det ingen som hører på meg, liksom. Nei, men få på deg uniformen da vel, og prøv en gang til. Halleluja. Og se hva som skjer. Og det er noe med den himmelske uniformen som du får på deg når du forstår at Gud, han har gitt deg autoritet. Du vet, en politimann har ikke autoritet i seg selv. Han har autoriteten gitt ifra et government. Og så har han en drakt som gjør at vi respekterer det greiene her. Du kan ha en AG3 i bilen din, og politiet har en autoritet over deg likevel. Og i den himmelske dimensjonen så vet djevelen om at når du kommer til Jesus og blir født på ny, da vet han at du blir plassert i en rang i det himmelske hvor han er under deg, og han lyder deg når du bruker navnet Jesus, som er din uniform. Halleluja. Og rabashando. Halleluja. Så når du tar på deg uniformen og stiller deg på post og sier, du djevel, du rører ikke barna mine. Halleluja. Du satan, sier svigermor, jeg har ikke født deg en eneste unge. Halleluja. Amen. Jeg liker sånne svigermødre. Det burde du gjøre også. Halleluja. Om ikke du har sånne, så kan du be til Gud om å få henne sånn. Og så skal hun bli sånn, se på den ene kanalen nå, eller kom på møte. Halleluja. Bli opplyst. Se. Se. Alt er blitt nytt. Det er noe du må se. Det er ikke noe du skal føle, eller håpe, eller liksom på en sånn måte. Du må se de lys av skriftene. Jeg bruker å si det sånn, jeg er så glad for Se og Hør. Her har du Se og Hør. Som seg hør og bør. Og så er det her og nå. Veldig bra, det greiene her. Det er åndelige utgaven av, du har Johannes Åpenbaring som er verdens gang VG. Halleluja. Så det, du har i grunnen det du trenger. Halleluja. Her. Jeg synes jeg var veldig ortodoks nå. Fullblods, hva er det som har kommet her? Hjelp, hjelp. Døra er låst. Bare slapp av. Vet du, jeg tenker på dette, bare den dimensjonen at en kristen som blir plassert i det himmelske, vi blir oppreist, Gud oppreiste han fra de døde, og det er det nye livet vi snakker om, vi er oppreist til å leve et nytt liv sammen med han. Og når du blir oppreist med Kristus fra de døde, så er du plassert i det himmelske. Og nå vil jeg si noe. Det er klart at djevelen er fremdeles i denne verden. Derfor må vi forholde oss til djevelen, for han er i virksomhet, og han skåner ingen, og vi har en kamp mot Satan og sataniske makter. Og djevelen kommer til å lage problemer der han kommer til og vil infiltrere, vil prøve å skape
intriger, speciellt oss emellan. Det han älskar han, hvis kristne kan gå lös på varandra, så kan han sitta upp under takplattan och le och fryde sig. Så kan vi göra skitjobben för han, så slipper han. Då kan han bara sitta och le, påverkar oss där andliga påverkningskrafter. Men vi har makt att stoppa de där ondsmakterna där I Jesu namn. Vi kan stoppa de där krafterna som prövar att påverka och skapa ting som bara ödelägger och river ned och inte bygger upp allt det. Och det må vi kristne I västen bli enda mer våkne för att vi har inte kamp mot kött och blod och mot människor. Vi har kamp mot det som påverkar kött och blod. Och där har vi möjlighet att gå in och ta kampen I värsta fall I bön och faste bland annat. Och det är säkert på många här gör och har gjort upp igenom. Men det är vår position att vi kan det. Och så brukar jag säga lite sånt att vår väg, den är brolagt med slanger och skorpioner som är bilder på demoniska aktiviteter. Slanger och skorpioner. Vår väg är brolagt med det. Jag vet inte om du har upptagat det, men jag har upptagat det. Och det är I grunden sånt att det, djävulen finns här I denna världen, men lägg märke till att Gud har sagt att det är under våra fötter. Så säger vi många gånger att åh Gud, kan du fjärna alla skorpionerna? Åh Gud, kan du inte vara så snill och fjärna alla problemen våra? Åh Gud, ser du inte problemen våra? Jag ser dem ju. Och jag kommer inte att gå ett skritt vidare för du fjärner problemen mina. Jag vill inte fortsätta I kalle för du fjärner problemen mina, Gud. Åh Gud, kan inte du rydda bort alla dessa skorpionerna och slangerna? Så säger Gud, jag ska heller helbreda dig från skorpionskräck. Jag ska helbreda dig från problemskräck. Det är så många som har gitt upp troskampen på grund av problemer. Resignerar, drar sig tillbaka för det blir så stora problemer och de kan bli stora, de kan se stora ut. Men vet du vad Gud har sagt? Du måste bara gå på det. Amen. Det är sånt det är. För problemen kommer att vara där. Men vi måste lära oss att gå på dem. Oj. Det var problem. Ja, jag säger inte, det finns inga problem. Åh, det finns inga problem. Bara proklamera, det finns inga problem. Nej, men slappa, vad har du fått heterslag? Det är inte sånt. Problemen är där. Men vi bara går. Jag tror det är någon som har fagbrev I det här. Halleluja. Jag tror det är någon som har upp till examen I det här. Halleluja. Amen. Du skönner det att vi tänker, åh Gud, varför är det så mycket problem? Har vi gjort fel? Åh, vi har säkert gjort något fel. Jag har slagit en tänkesmie. Vad har vi gjort fel? Åh, gode Gud. Kan vi inte bara skönna att det är ett dypare, det är dypare orsaker till det vi håller på med. Vi driver inte ett evalueringsarbete av en vanlig bedrift. Detta här är Herrens legeme. Det här är Guds arbete. Och vi har inte kamp mot kött och blod, men mot makter, mot myndigheter och ondskapens andliga härskarer som vill påvirka kött och blod till det ködliga. Amen. Det är det vi driver och fighter med. Och så kommer det till att vara helt till Jesus kommer igen. Ja, amen. Ja, det är glad du säger amen. Halleluja. Amen. För det är faktiskt så. I större eller mindre grad. Men vad är det djävulen vill då? Att du ska säga nej. Nu orkar jag inte fler skorpioner. Nu klarar jag inte mer. Väl, klarar du inte mer, sa du. Kapitel och vers var det en bror som sa. Tack, kapitel och vers. Nu maktar jag inte mer. Var finner vi grobund för att det är några bibelska hållningar vi lar bli boende mellan öronen? Det står inte det. Nu maktar jag ingenting I han som gör mig stark. Nu vet jag inte om jag maktar mer I han som gör mig stark. Finner du de bibelversene der? Nej, allt formår jeg I ham som gjør meg sterk. Så du skjønner det kommer flere skorpioner, men det like greit at du begynner å vende deg til lyden av
knas knus. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Det kommer til å være sånn. Så, men det som det nydelige at I den åndelige verden så har vi en autoritet. For vi nye skapninger. Vi skapt I Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud har gjort ferdig for at vi skal vandre inn I den. Og sånn vandringen av brolagt med slanger og skorpioner skal til med hilse på. De skal ta dem I hendene til meg. Folk vil komme til deg, vet du, brolagt og si, hei, jeg vet at du har kanskje tatt slanger I hendene. Halleluja. Det mange, dere har tatt mange slanger I hendene, dere. Men halleluja, det skal ikke skade dere I Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Amen. Jeg kjenner meg sånn nidkjær for Guds rike I Norge. Jeg gjør det. Jeg tror at Gud kommer til å forløse store og herlige ting I tiden som ligger foran. Og jeg tror han kommer til å bruke mennesker som har skjønt at det åndskamper vi holder på med, og som ikke lar seg knekke av alt dette menneskeliggjøringen. Ja, halleluja. Det får holde. Så jeg tror at Herrens kropp skal bli helbredet fra den kannibalånden som har rådet I landet vårt. Skal spise hverandre, liksom. Han gjorde en feil navn. Vær så god, neste! Men vi blir pastorer på kjære Jesus. Vi må be, og vi må passe på å bli kvitt hele kannibalånden I Jesu navn. Ja. Ja, men du tror bare jeg har et behov for å være radikal, du. Nei, nei, langt ifra. Vi må bare være sanne og se litt at jeg tror at evangeliet skal ha framgang. Og jeg tror det kommer faktisk også til å komme en tid hvor vi kristne bare blir beskyldt for å være ekstreme. Og vi vil prøve å unngå et sånt stempel. Jeg tror myndighetene våre vil stigmatisere bibelsk kristendom. Jeg tror det kommer til å bli tøft å være bibeltro. Du blir stemplet som en radikal bibeltro kristen. Hvis en kristen for eksempel sier at nok nok I forhold til at eller hvis du sier at får et spørreskjema til din menighet fra staten hvor angående kanskje knyttet mot statsstøtten. Dette bare et tenkt eksempel. Og så sier de, ja, vil dere vie to av samme kjønn I deres menighet? Kryss av ja, nei. Jeg vet ikke. Nei, håper ikke. Gud, du kald. Eller varm. Man skjønner Guds skjema I himmelen da. Det litt lettere å... ta litt konsekvenser enten ja eller nei liksom, det vet ikke heller midt imellom liksom. Det litt norsk til det men ok kjære Jesus men hvis du da krysser av nei på at det kan du ikke gjøre for din samvittighets skyld så kommer det kanskje et spørsmål til du for abort liksom spørsmål så får du sånn spørreskjema fra staten på det her bare en sånn undersøkelse sånn. Kan du ja, nei eller vet ikke alt det på å si da tror jeg og så krysser du kanskje av på nei på disse her så danner det seg et bilde av ekstreme kristne gjør det og dette kommer fortere enn vi tror og opp imot ekstrem kristendom så tror jeg nå taler jeg om de kommende tider Og det kommer meget snart, sier han. Det kommer en tid hvor bibeltro kristne vil møte forfølgelse av liberale, lunkne kristne som har bøyd kne for statsapparatet og det religiøst korrekte. Det politisk korrekte. Det vil være mennesker som vil se på det som visdom og liksom slå av her. Og det kommer et skille. Og det skille kommer til å gå like gjennom Kristi kropp, ikke imellom kirkesamfunn, men gjennom skjema fra staten. Og hvis du krysser av og kommer I den gruppa med ekstreme kristne,
så vil du miste statsstøtte, og jeg sier bare takk og lov. For det har aldri vært Guds hensikt at staten skal finansiere Guds menighet. Det greit at de kan bidra litt. Men den dagen de kommer med kravlista si, og setter betingelser opp imot statsstøtte kontra sånn. Og jeg tror de kommer til å gjøre det for i lys av muslimene. Fordi det så mye ekstremisme der. Så må de ta alle religionene for å gjøre det likt for alle. Og jeg tror også nå går det utover kristne skoler i forhold til dette med utlendinger, hvis det over så og så mange. Ja, dere har sikkert følt med. Dette får store konsekvenser for mennesker som kommer. Det jo muslimene de skal liksom få kontroll på. De redde for, de frykter liksom dette ekstreme kreftene. De vil kartlegge. Men vi kommer til å bli, de kommer til å ta, lage ikke en regel for muslimer og en for kristne. Det kommer bare nye lover som kommer til å røre ved alt det. Og de som ikke vil underordne seg dette, kommer til å møte forfølgelse. Kommer til å møte forfølgelse i forhold til finanser i banken. Det har allerede skjedd i landet med flere som ikke liker visse typer mennesker og TV-kanaler, så får de problemer med bankvesenet. For EU kommer med sine regler i forhold til at dette med omdømme, veldig viktig at du har et rykte og et omdømme når de skal låne ut, det kommer til å bli vanskelig for ekstreme kristne i forhold til EUs krav til rykte og omdømme i forhold til å få lov til å få lån. For det seiler opp som en større og større ingrediens i din vurdering av lånetaker. Du kanskje synes dette hørtes litt voldsomt ut, det synes jeg også, men dette allerede i virksomhet, og dette ting som på gang, og det blir noe av forfølgelsen som vi kommer til å møte i skandinaviske menigheter, fra myndighetene våre, rett og slett, som ønsker egentlig bare kontroll og et samfunn hvor alle på en måte skal ha det bra, og de skjønner heller ikke at de påvirket av åndelige krefter i det himmelske til å fatte nye lover og regler, og fjerne statsstøtte vil være liksom det. Så jeg vil bare oppmuntre alle kristne, halleluja, til å være med og betale tiende til menigheten sin, for det Guds finansieringsplan for Guds menighet. Halleluja. Jeg så glad for at vi som kristne, vi skal ikke stå og rope staten, å kjære staten. Vi skal be til Gud. Amen. Vi må like gjerne rope til Gud først som sist. Halleluja. Amen. Bygg bibelskoler uten statsførste støtte først som sist. Halleluja. Bygg det opp fra båndene. Halleluja. Så får vi se hvem som har livets rett også. Amen. Halleluja. Da får du finne ut hvem som virkelig har hjertet for bibelskolen. Amen. Halleluja. At det ikke bare blir en slags sånn organisatorisk innkomme liksom der, og litt sånn kjekt å ha, for å si helt sikkert bruk for en akker da, liksom nesten da. At det blir en sånn ministri-dingse-greie, men at det en virkelig person med å utruste og disippelgjøre, og at dette du villig til å gjøre om så gratis. Halleluja. Så får vi rydda litt opp i beddet. Halleluja. Takk, staten. Amen. Da får vi bort de useriøse, og så blir vi sittende igjen med de fundamentalistiske. Halleluja. Ultraortodoxe fullblodskarismatikerne som virkelig tror på Jesus, at han stod opp ifra de døde, og at vi har kommet inn i en ny dimensjon, som tror at djevelen under våre føtter, og at det kommer problemer, men vi fortsetter å gå og bygge Guds rike likevel, og vi gjør oss klare allerede nå. Amen. Halleluja. Synes kanskje det var litt radikalt det her. Ja, det synes egentlig jeg også. Så da vi flere om nei, dette normalt. Unnskyld at jeg sa radikalt. Jeg mente normalt. Ved dere den dagen alle snakker vel om dere, står det i Bibelen. Vi begynner å gråte, bare noen ikke snakker vel om oss. Den dagen alle liker oss, er det noe gærent med oss. For vi ikke av verden. Verden kommer ikke til å forstå oss. Du skal ikke bli overrumplet at verden ikke liker oss. Det verre enn brødrene. Det verre med brødrene og søstrene. Den litt tyngre å svelge unna. Men tilgi dem, de vet ikke hva de gjør. Og så la oss alle sammen bare fullføre våre løp. Stå fast i troen. Tenk på Paulus, som ble hudstrøket flere ganger. Han led skipsforlis. Han ble puttet inn i fengsel, uten rettferdighet og dom. Lenka fast i det innerste fangehullet. Det ikke så mange av oss som kan begynne å skrive opp den lista der. Og likevel satt han der
och rista med länkarna. Vi vill upphöja dig Gud, för du är värdig lov och pris. Så blir alla fångne i fängelse stille. Vi vill upphöja, hörte vi ned i det djupaste fanghullet. Hörte vi ned i det där. Hör du nog få lyder i det hullet där? Hör! Och så plötsligt sprang dörren upp och du är värdig lov och pris. Amen. Så och så var det ut. Tänk om de kunde sitta nere där och säga: du Paulus, nu tror jag du må be för mig. Vad menar du Silas? Jag känner mig så förkastad. Jag känner hans hår på en sida. Jag känner mig så förkastad. Jag sitter här i fangehullet. Istället för att begynna, jaha, säger Paulus, ja, låt mig be för dig lite. Nå, Helion, så ber jag dig att du ska visa Paulus den følelsen av forkastelse. Det stammer fra et sår når han var liten. Han ikke fikk lov å sitte på pappa sitt fang. Og så liksom, det blir liksom litt sånn voldsomt, den terapeuten der inne i fangehullet. I stedet for så var det bare halleluja eller noe. Ja, nå skal jeg være litt forsiktig her, men bare litt. Jeg har vært veldig uforsiktig allerede, synes du nå, men ok. Men du ser Paulus og de, tenk på Jesus når han sto opp ifra de døde, vet du. Og så kommer han til disiplene, og så bare begynner han, vet du, å styrke de, og så snakker han snakket der til, ja, der er dere, ja. Hvor var dere når jeg virkelig trengte deg? Peter, kanskje jeg gir deg skuffer. Jeg så skuffet. På Sørlandet så har de sånn Sørlandsskuffe. Jeg er så skuffet. Det er norsk som folkesykdom, vet du. Jeg er så skuffet. Åh, så skuffet, vet du. Åh, han har skuffet meg så veldig. Jeg er så skuffet. Peter, du ser ikke at Peter og de holder på å bebreide hverandre med skuffelser og analyser. Nei, ikke Jesus heller. Han bare samtalte med de om de tingene som hørte Guds rike til. Halleluja, så kom igjen gutter. Dere forsvant, men det er ikke noen grunn til å forsvinne. For jeg er stått opp igjen. Halleluja. Amen. Så de og Jesus, han trengte heller ikke liksom å begynne med noe sånn seminar for avvisning på korset. Han bar hele avvisningen i Jesu Kristi navn, og han tok din og min synd, og han gjorde oss til nye skapninger der. Og jeg bare kjenner at det å skue inn i disse sannhetene, det var noen, nå gikk toget for et par stykker her, men ellers så håper jeg resten har det fint. Halleluja. Halleluja. Du vet, vår vei, jeg vil være brolagt med problemer. Du kommer til å møte så masse problemer. Og du som ser på TV, du må bli frelst. Halleluja. For problemer har du allikevel. Halleluja. Så det gjør ikke noe om du blir frelst, du får bare noen til. Halleluja. Ja, men vi nesten lurer folk til å bli frelst, vet du, med at da skal han løse alle problemene. Nei, din vei kommer til å være brolagt med skorpioner og slanger og alt mulig. Halleluja. Og når Gud skulle kalle Paulus til å følge han, så sa han ikke, lukk øynene dine, Paulus. Han ble blindet av det lyset, så han kunne ikke se. Halleluja, det var en annen side av saken, men det var ikke noe som skulle skje liksom i det mystiske sånt. Men han sa, gå til Paulus og si han skal bli frelst, for nå skal jeg vise han hvor mye han skal lide for mitt navns skyld, sa han. Halleluja. Og Gud har lovet oss helbredelse ved Jesus sår, men han har sannelig lovet oss lidelser hvis du vil stå for et bibels tro evangelium i de siste dager. Og jeg bare sier til hele menigheten og til alt Guds folk, get ready church, halleluja, bøy din rygg til dem som slår, men fullfør løpet og sitt ikke der i bitterhet og ikke se på slangen og skorpionene, men løft ditt blikk opp på troens opphavsmann og fullender og vend deg til lyden av knusende slangen og skorpioner, for han har lagt det under dine føtter, og det skal ikke kunne stoppe deg, og du bare fortsetter å gå. Djevelens håp, ja. Amen. Djevelens ønske er å brolegge veien din med så mange skorpioner at du slutter å gå. Det er det han ønsker med problemer. Han vil lage så mye problemer at du gir opp, at du lar dem mobbe noen som er mindre enn deg. Tenk på Pernille. Hun liker ikke edderkopper. Hun er tøff som toget.
Hun står gjerne med himmelekspressen på ute på lørdagsnatta liksom og holder på med satanister og andre. Men så kommer det en liten edderkopp. Ja, men herlighet, det bare noen proteiner, sier jeg. Ja, men det noen ekle proteiner, vet du. Du vet, mark jo 38% proteiner, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mange prosent det I en edderkopp, men det bare en liten edderkopp, kan ikke bite engang. Og så blir hun så redd. Den store dama, unnskyld, Pernille. Nå må jeg på kne når jeg kommer hjem. I forhold til en edderkopp. Så, og så være så redd og resignert og trykke seg tilbake for en sånn lite edderkopp. Det jo veldig dumt. Ulogisk. Sånn det med djevelen nå. Det veldig dumt og ulogisk for en som født på ny. Å resignere for djevelen. Det veldig dumt. Veldig ulogisk. Men det djevelen vil, hans siste ønske å si, du kommer aldri til å nytte. Du kommer aldri til å klare det. Og hvis du skal prøve deg å fullføre Guds plan med ditt liv, så skal jeg lage problemer for deg. Jeg kjenner mennesker som resignert deg ut av kallet sitt på grunn av at de har trodd at hver gang de skal tjene Gud, så har de opplevd at de får problemer. Og på grunn av det så har de nesten inngått et forlik med djevelen. Og sagt at nei, det best å la det være, for jeg får det jo mye mer fred når jeg ikke går inn I tjenesten. Det jo så mye mer fredfullt. Og tenk hvor godt jeg kunne hatt det, kunne brukt tida på meg selv. Slippe alt det sladre, all baktalelse, media, hva enn det måtte være. Slipp det trøkket der. Tenk hvor godt vi kunne hatt det hvis vi var noen egoister I to sko. Hei, da kunne vi kunne hatt det kjempefint. Slipp alt sammen. Noen faktisk har gjort det, men det bare det at djevelen tar den ikke på det, så tar den deg på noe annet. Det går ikke an å gå inn I noe forliksråd med djevelen. Det bare fortsett å svømme, fortsett å svømme. Det noen som har sett på Nemo her? Han fortsetter å svømme, fortsetter å svømme, fortsetter å be, fortsetter å gå, fortsetter å befale, fortsetter å befale. Han bare fortsett. Slutter å svømme, så drukner du. Fortsett å gå, ellers så du ferdig. Vend deg til lyden av skorpionknassing. Ikke la det hindre deg, selv om det ekkelt, selv om det kunne vært mye triveligere å vandre på en vei uten slanger og skorpioner. Men vi faktisk I denne verden. Men vit at når vi I denne verden, så vi ikke lenger av denne verden. Vi født på ny. Vi kommet ut av denne verden, og denne verdens klamme grep fra denne verdens Gud. Og så vi betalt ved Jesu blod. Og så vi kjøpt fri. Og så vi plassert I det himmelske sammen med han. Og så han lagt alle ting under hans føtter, og ga han Jesus som hode til menigheten. Og så sier bare menigheten, gå ut I all verden, og legg den under dere på nytt igjen. Halleluja, halleluja. Og det vårt oppgave, det vårt kall. Og ja, vi får problemer, men vi fortsetter å svømme. Vi fortsetter å gå, og vi fortsetter å fullføre kallet vårt, om så det blir skipsforlis, fangehull. Og jeg tror at det vi har sett I Norge, det ikke veldig mange som har opplevd, men den som opplever det jo forferdelig. Men jeg tror det faktisk kommer til å harne til I forhold til det å være en bibeltro kristen. Ikke radikal kristen, eller sånn, men verden vil kalle deg radikal hvis du blir bibeltro. Og jeg tror det veldig viktig å bare være klar over at disse kreftene kommer, så at ikke vi lar oss overrumple. Så ikke vi, dette kommer på oss som noe merkelig skjedde oss. Som om det var noe underlig som hendte oss. Så, si meg, hvorfor gråter du liksom? Visste du ikke dette da? Jo, ja, vi har lov å gråte, men vær forberedt på denne siste tiden. Det kommer til å koste å være bibeltro. Og det allerede kommer bare til å harne, og skillet blir tydeligere mellom mennesker som, jeg vil si det, bruker den jordiske visdommen som kommer fra kunnskapens tre I Edens hage. Menneskelige, jordiske, sanselige visdommen. Og så har du den visdommen som kommer ovenfra. Den sanselige, den ren, eller den ettergivende, fredsommelig, og den ren. Og den visdommen der vil gi visdom og innsikt I Guds ord.
Og mennesker som får innsikt I Guds ord, som tror på Bibelen, står for det som står der. Ettersom Gud leder oss, og ettersom vi får innsikt ved den hellige ånd, så vil det også koste å stå på det. Og jeg ser med åndens øye, rett og slett, at hvis kristenheten ikke forberedt på at det vil faktisk bare koste å følge Jesus, så kan du så lett bli en resignert og parkert kristen. Men ta heller inn over deg at ja, vi får problemer I verden, men heldigvis ikke punktum. Jesus sa, vær frimodig, for jeg har overvunnet verden. På korset så overvant Jesus denne verden. Derfor har han bedt oss om å være frimodige. For vi nå hode og ikke hale. Men djevelen vil påvirke og skape problemer. Men Gud har utrustet oss med å si at vi har kommet inn I en helt ny dimensjon. Det å ha autoritet over djevelen, det har ikke et menneske som ikke frelst. Et menneske som ikke frelst kan ikke jage bort djevler. Det var noen som prøvde. De sa, vi maner dere ved det navnet Paulus forkynner. Du så hvordan det gikk med dem. Djevlene hadde ingen respekt for dem. For de hadde ikke noen politiuniform på seg. De hadde ikke Jesu blod over livet sitt. Så de bare kledde av dem nakne, og de måtte flykte av sted. Så nytter ikke med noen sånn anerangsforholdning. Kan ikke leve på bestemor eller pappa sin tro, liksom. Jeg maner deg ved det navnet mamma tror på, liksom. Nei, du må nok tro på noe selv. Halleluja. Og så kan du si I Jesu navn, du djevel, du beseiret på korset, jeg står deg imot. Og så kommer det problemer, og så sier du I Jesu Kristi navn, jeg fortsetter å gå, jeg fortsetter å fullføre mitt kall. Hva enn du finner på, djevel, så skal vi bygge menighet I Jesu Kristi navn. Halleluja, hva enn som kommer imot deg, og så skal du bli stående seirende lenger ned I veien. Noen ganger kan det ta lang tid, andre ganger tar det ikke så lang tid. Men hvis du resignerer og stopper og ikke fullfører løpet ditt som Gud har kalt deg til, ja, da har djevelen lykkes. Da har djevelen fått inn pilene. Men igjen, hvorfor skal vi la oss stoppe av en som mindre enn oss? Cirka småunger kan gjøre mye ugang. Nei. Det betyr amen. Nå vi ferdige her, tenker jeg. Det betyr ikke at ikke djevelen kan gjøre mye ugang, selv om han mindre enn oss. Men vi resignerer ikke, vi stopper ikke. Vi fullfører kallet vårt og har bare en holdning at han som bor I oss mye større enn han som bor I verden. Vi ikke av verden, men vi I verden, men vi født på ny, så vi innretter oss ikke etter denne verden og denne verdens skikker, heller ikke den synd og de tingene, for vi nye skapninger som har en helt annen tilhørlighet I forhold til også kjød og synden. Men får jeg lov helt til slutt nå, jeg må si dette med denne nye skapningen som, når jeg ble født på ny, da var det at jeg ble en ny skapning. Og det menneske jeg var før jeg var født på ny, det det du begraver I dåpen. Halleluja. Du har sikkert hørt det sagt mange ganger at gamle Adam kan svømme, så svømmedyktig han her. Det mange som har sagt, ja, jeg skulle liksom begrave gamle Adam. Og så gikk de I dåpen, og så sier de, men jeg skal si, han svømmedyktig. Og da har jeg tenkt at du kan ikke begrave noen som svømmedyktig. For jeg har aldri hørt om noen døde som kan svømme. Så hvis du har prøvd å begrave noen som svømmedyktig, så har du prøvd å begrave noen som ikke dødt. Dåpen ikke en begravelse av kjøttet. Da må vi holde deg helt under til... Da var det en avleggelse av kjødet også. Hvis vi bare holder deg lenge nok under, men... Dåpen en begravelse. Hva det du begraver for noe? Det ikke kjødet. For kjøttet har du med deg opp av dåpskommen igjen. Ja, ikke jeg da, men alle dere andre. Ikke sant? Vi har vel alle oppdaget at vi ble ikke kjøttfrie, selv om vi ble kjøptfrie. Så kjøttet der. Men vi ble jo kjøptfri ved hans død, og vi døde jo, så vi jo døde. Ja, men så har vi kjødet med oss. Og mange tror at den døden over kjødet, at det liksom det vi symbolisk begraver der, men det så mye større enn det, skjønner du? Det vi begraver, det det menneske vi var, uten Gud,
uten håp, uten å være Guds barn og ha Guds rettigheter. Det menneske du var under djevelens innflytelse, det en type menneske. Det det gamle menneske som tilhører djevelen på grunn av synden. Men Jesus, han har jo betalt for synden, og han har kjøpt oss fri. Og dermed så tilhører vi ikke lenger djevelen og synden og døden. Men vi tilhører Jesus. Vi tilhører Kristus Jesus. Vi tilhører ikke lenger oss selv engang. Langt mindre djevelen. Allt det gamle forbi. Allt har blitt nytt. Halleluja. Vi har kommet inn i en helt ny posisjon. Du har en helt ny utgangspunkt for livet ditt. Du har en helt ny autoritet over djevelen. Du har en helt ny stilling i det himmelske. Allt det gamle forbi. Allt har blitt nytt for den som i Kristus. Og så skal vi, når vi da døde, når Jesus da døde på korset, så var det den hjørn jeg var uten håp, uten Gud, tilhørte djevelen. Den hjørn som hadde djevelen til far, som levde under synden, og synden hadde herredømme over meg. Den hjørn døde på korset når Jesus ropte, det fullbrakt. Halleluja. Da døde jeg med ham. Det var min død. Han døde. Og den døden han døde, den døde han for synden som hadde herredømme over mitt liv. Han tok nemlig herredømme på sine skuldre. Halleluja. Herredømme ble lagt på hans skuldre. Han gikk til korset og beseiret denne verden. Og jeg døde med ham. Det betyr at den hjørn som fanget under djevelen og synden, den hjørn jeg ferdig med. Hvorfor det? For jeg en ny skapning. Jeg født på nytt. Og den jeg var før jeg ble født på nytt, den har jeg forenet med døpen til døden. Den har jeg begravd. Halleluja. Jeg synes det så nydelig snart. Og den skal du få lov å ta med deg inn i sommernatten. Og tygge på, sutte på, gå hjem og lese Romebrevet 5. Halleluja. Og så videre. Og så vil du se at vi ble forenet med ham ved dåpen til døden. Det var hans død vi forenet med. For det var min død han døde. Og når han døde min død, så var det synden og dødens konsekvenser. Vet du at det var synden som gjorde at djevelen hadde rettigheter inn i mitt liv? Det var synden som gjør at djevelen har rettigheter på jorden. Men når vi kommer til Kristus, så skal vi regne oss som ferdig med synden. Vi ferdig med det der. Djevelen har ikke lenger noen rettigheter i våre liv. Men hvis ikke du og jeg ser rettighetene våre, så har vi et stort problem. Da synden virksom allikevel. Da den i virksomhet, ikke på grunn av at djevelen sterk, men fordi vi igjen lar oss plage av en som har mistet sine rettigheter til å plage oss. Djevelen har ingen rettigheter i mitt liv. Djevelen har ingen rettigheter, juridiske rettigheter i ditt liv. Jeg sier ikke at han ikke har klart å plage deg med et eller annet, men han har ingen rett til det. Det vesentlig. Og den utholdende enka, hva var det hun gjorde? Hun ropte til Gud, og hun ropte til denne urettferdige dommeren, og sa, gi meg rett over min fiende. Og det var den troen Jesus lurte på om han fant på jorden når han kom. Noen som har skjønt sine rettigheter, som ropte Gud dag og natt og sier, Gud, gi meg rett over mine fiender. Herre, gi meg rett over fienden. Han har ingen rett å plage meg. Gud i himmelen, hjelp meg til min rett. Må tro om man finner den troen, det det han lurer på. Hva var utholdenheten til den enka? Hva var det som gjorde denne enka så utholden i bønn? Hun hadde skjønt sine rettigheter. Hun visste hva hun hadde krav på. Hun hadde sett forsoningen, halleluja. Hun hadde sett beseiringen av djevelen. Hun hadde sett syndens lønn er betalt. Hun hadde sett noe som gjorde at hun visste hva hun hadde krav på. Og hun ga seg ikke. Det elsker Gud. Sånne gutter vi gamle Norge har. Halleluja. Og damer, Gud ønsker mennesker som har sett sine rettigheter i lys av forsoningen, i dybdene i det som skjedde på korset. Og så ser du, nei, men djevelen har ingen rett til å plage meg, mine barn, mitt hus og ødelegge min familie. Det har ikke djevelen rett til. Derfor setter vi foten ned og bruker autoriteten. Det en side
av denne nye dimensjonen som blitt til for den som I Kristus. Og så kunne vi ha fortsatt her I 2 år med tyrannens skole. Ja, vi må skue inn I det Gud har gjort. Se, alt har blitt nytt. Vet du hva Gud sa til Abraham? Abraham, se mot nord, se mot sør, øst og vest. Og så sa han, det landet du ser, det gir jeg deg. Speiderne måtte inn og utspeide land. Se, alt har blitt nytt. Det noe du må få åpenbaring I lys av Guds ord og den hellige ånd. Og se inn I en dimensjon som gjelder for alle som født på ny. Og jeg kom ikke lenger I kveld enn denne ene tingen. Men det mange til alt I grunnen. Alle områder som berører ditt liv gjenopprettet I korset. Jeg mener at sånn som synden kom inn I verden den båret ut. Jesus brøt lovens forbannelse for det står skrevet forbannet hver den som henger på et tre. Det betyr ikke at ikke vi kan komme under og oppleve denne verdens forbannelser. Men det noe helt annet om denne verdens forbannelser har ingen rettigheter til å bli værende over din slekt. Halleluja. Den har ingen rett. Det det som det revolusjonerende. Og når vi skjønner det. Jeg så skuffet. Nei, da tror jeg det Det var som han som sa til meg det at ja, så du en sånn kristen som tror at det en djevel bak hver busk, du? Ja, det tror jeg så. Jeg tror egentlig det to djevler bak hver busk. Å, sa han. Ja. Og så sa jeg, vet du hva de gjør der da, sa han. Nei. Nei. De gjemmer seg når jeg kommer. Halleluja. Halleluja. Amen. Ja, det var litt ydmykt. Ikke se på meg. Kan ikke helvede deg flue en gang, liksom. Hiding in the bush. Du vet, den første buskmannen, det var Adam etter syndefallet. Synden. Men ok. Vet du hva han sa da etter han? Jeg vet ikke om den passer helt, men... Gjør den? Jo, jeg gjør det. Jeg vær så snill. Ikke, du helt sikker? Bare vær så snill. Nei vel da. Wow. Og den støy opp da. Men altså, det var sånn at... Men vi skal ikke gjemme oss. Vi skal ikke resignere. Jeg vil bare oppmuntre alle som en som ser på TV, som her. La oss fullføre våre løp. Og la oss bare være forberedt på de kommende tider. Og så skulle jeg bare... Så ønsker jeg at vi alle sammen lever det nye livet sammen med han. Denne nye dimensjonen. At vi lar oss styre de himmelske sannhetene. Og ikke de jordiske tingene. Kan ikke sangerne komme og synge meg ned herfra? Så det fint. Det gjør de I sånne andre menigheter. Når de har hoppet I 25 minutter, så blir de synget ned, vet du. Så det jo veldig stort å få oppleve så stor nåde. Halleluja. Ja, fint det. Men jeg håper at tingene får synke inn. Jeg har så utrolig, utrolig mye på mitt hjerte I forhold til denne nye dimensjonen. For meg det blitt så nytt at det ikke bare at du blir løst fra narkotika for en åndstoppsopplevelse. Men vi kommer inn I en helt ny dimensjon, den himmelske, åndelige dimensjonen. Og det den Gud ønsker og lengter at vi skal forholde oss til, de åndelige realitetene framfor de jordiske. La oss ikke lenger styre av hva vi ser I det synlige, for vi har ikke lenger det synlige for øye, men vi har det usynlige for øye. Halleluja! Halleluja! Og vi vandrer ikke I beskuelse, men I tro. Vi tror på det Gud har sagt, og det gjør at vi lever I seier over denne jordiske dimensjonen. Og det spennende. Det et utrolig spennende liv. Det verdt å leve det. Absolutt. Vi ikke uforberedt på den motstand som kommer, for vi skal fullføre våre tjenester. Skal vi være enige om det? Hva enn Gud har kalt deg til, så inntar vi en posisjon om at vi skal fullende løpet vårt. Skal vi være enige om det? Amen.
Om arbeidskolleger syns du litt radikal, syns du bare si det at du normal. Halleluja, det bare du som liberal, skjønner du. Jeg helt normal, sier du bare da. Vi må lære oss litt sånn, vi skal ikke krype for han som kryper, men vi kan stå med den oppstandende I Jesu navn. Det må jeg lage en t-skjorte som står, hvorfor krype for han som kryper når du kan stå med den oppstandende? Halleluja, amen. Det skal stå på brystet, og så bak så skal det stå et sånt fareskilt sånn, med sånn veiarbeider, og så skal det si forsiktig, Gud arbeider. Halleluja. Halleluja. Den til meg, den. Halleluja. Ja, det var litt til meg, den. Halleluja. Ja. Amen. Halleluja, så jeg bare bøyer meg for det. Amen. Men halleluja, jeg tror det ligger en fin, spennende høst foran oss. Og jeg tror helt ærlig at Gud skal føre oss inn I fantastiske herlige seierstider. Jeg tror Guds menighet kommer til å oppleve fremgang og vekkelse om vi bare lytter inn og tar I bruk de rette våpnene eller rette verktøyene som Gud har gitt oss. Halleluja. Jeg takker deg himmelske far for denne kveld. Jeg takker deg himmelske far for hver og en som født på ny her, som har kommet til denne sommerkonferansen. Himmelske far, vi alle vil tjene deg. Vi har bare noe I våre hjerter som ønsker å tjene deg. Det ligger et kall I oss alle. Og vi takker og priser deg. Noen bevisst sitt kall, og andre ikke bevisst sitt kall, Herre. Men jeg takker og priser deg for du har ført oss sammen til en hensikt. Å, himmelske far, jeg takker deg for du vil at vi som kristne, vi skal elske hverandre. Halleluja, vi skal bære over med hverandre. Herre, vi skal også forstå oss at det en åndskamp, og jeg bare takker og priser deg for kristen enhet I Norge, far. Takk for at du reiser opp et bibeltro med folk som bare elsker ditt ord og din ånd, og alt du har sagt, og ønsker bare det velkomment. Så ser vi stykkevis og delt, Herre. Men hjelp oss, Herre, at vi har respekt for hverandre, og ønsker hverandre bare alt godt, selv om vi har sett ting forskjellig. Om ikke vi alltid enige I alt vi mener og gjør, så Herre, hjelp oss å ikke liksom være med å ødelegge noe, og ikke la fienden få ødelegge noe, Herre. Vi ber om nåde og kraft over våre liv og tjenester. Takker deg for denne konferansen som du har satt I stevne her, Jesus. Takk at du har ført mennesker hit I kveld som har et behov av ny kraft til å gå videre. Jeg har lyst til å be for deg som står I en tjeneste, som står I et kall, som har kjent at det har vært litt mye skorpioner og slanger. Og du kjenner liksom bare at du har begynt å vurdere resignasjon, du har begynt å vurdere kanskje det det beste. Da vil jeg utfordre deg, tenk hvis Paulus hadde tenkt sånn. Han ble motsagt overalt han kom. Overalt. Jødene følte etter. Du som vurderer en sånn resignasjon, les de 10 siste kapitlene I Apostlenes gjerninger når du kommer hjem. Og vit at Paulus sa, lær av meg. Se hvilken motstand han møtte. Like opp til kongen, øverste råd og myndighetene. Vi vet jo hvordan det gikk også. Men midt underveis, så fikk han fullført det løpet Gud. Han fikk forkynne til konger. Han fikk forkynne til de mektigste. Og han fikk innflytelse. Han skrev etterlatt oss et eksempel. Lid ondt som en Jesu Kristi stridsmann. Gjør en evangelists gjerning. Fullfør ditt løp. Kall og utvelgelsen må vi gjøre fast. For det mørkner. Og det mørkner. Men I mørket kommer bare lyset til å skinne. Og I kveld så føler jeg på en måte at det ble litt mye fokus på kanskje mørket. Kanskje du sitter og tenker det var veldig og mørkt det blir. Men jeg tror faktisk det kommer. Jeg tror vi må snakke om at det koster. Og så må vi kristne stå sammen med de som blir forfulgt. Vi må heie på de som lider vondt, og vi må skjønne oss at det åndskamper ute og går. Når jeg hører liksom om våre brødres anklagere, så vet jeg hvem som på ferde. Ja, men han sånn, og de sånn, og det sånn, og det sånn. Ja, men
Du skulle bare vise hvordan jeg var, du. Men jeg trodde du var en engel. Ja, jeg satt I det himmelske sammen med dem, men vi, jeg kan love deg, hvis du skulle studere mitt liv, så ville du bli så skuffet. Og hvis jeg studerer ditt liv, så ville jeg bli så skuffet. Men vi driver ikke med noe skuespill. Vi mennesker. Vi kan gjøre feil, vi gjør riktig, men vi glad I hverandre. Vi henger ikke hverandre, hverken I media, offentlig, eller noen ting. Vi står med hverandre. Det tid for kristne å stå sammen, heie på hverandre, ikke gå løs på hverandre. Vi trenger å skjønne at det en åndskamp på gang som vil skape partivesener, bare for at Guds menighet skal lide av det. For et rike som kommet I strid med seg selv, kan ikke bli stående, I Bibelen. Derfor det Jesus ba om at de du har gitt meg be om skal være ett. Men nå vet vi også at det kommer ikke en enhet på den måten. Det kommer også et parti for at det ekte åpenbares. Men da dessverre det Guds ord som kommer til å være skille. Bibeltro kristendom og ikke bibeltro kristendom. Ikke sånn bokstavtro sånn, men åpenbaring ved den hellige ånd, med flombelysning og åpenbaring, med apostlenes gjerningers resultater. Med tegn, under og mirakler, med åndstopp og bibeltroforkynnelse, som vekker opp døde, driver ut onde ånder, kaster ut åndsmakter, forstår seg på åndskampen, fullfører kampen og lider ondt, fordi vi så opplyst om hva som Guds vilje, at fienden vil ikke la oss være I fred. Amen. Halleluja. Sånne kristne, Gud reiser opp I denne tida. Sånn har jeg lyst til, det laget der har jeg lyst til å være med på, ja, altså. Halleluja. Bibeltro, bedende, åndsfylte, tungetal, alle normale ultraortodoxe pinsevenner halleluja ultraortodoxe, amen halleluja, hyperradikale deriblant også, du kan titulere deg med mye, kanskje du synes det høres litt flåset ut, men jeg mener det vil liksom være noe av beskyldningene og hvis du vil toe deg og være en sånn med I den pinsemenigheten pen og pyntelig, så tror jeg det toget går med stor fart Du vet, den sparedusjen, vet du. Du vet, jeg står I en sånn sparedusj, og så det sånn... Du blir ikke blaut I en sparedusj, du vet det. Du har dusjet I en halv time, og så lurer du på om du har dusjet, liksom. Og vi må passe oss for å bli sånne pinsevenner. Det har vi ikke bruk for nå. Halleluja. Jeg har vært på møte I halv time og lurer på om du har vært på møte I det hele tatt, liksom. Noen pene og pyntelige pinsevenner, vet du. Vi skal la det strømmer ut med sparedusjen. La oss tro på Bibelen. Jesus oppstått, og vi sammen med han. Og vi kalt å innta dette landet. Og vi må gjøre det ved den hellige ånds kraft og salvelse. Og vi gjør det med Bibelen I hånd. Og vi står for at det finnes en himmel, det finnes et helvete. Vi tror på nådegavebruk I full mundur, I full offentlighet. Vi satser på de tingene Gud har. Halleluja, det kommer til å bli gjennomrydd vekkelse I den tonen, og så vekker vi opp døde og driver ut onde ånder og vi tror det finnes djevler selv om vi bor I Norge, amen og vi behandler dem akkurat som de gjør I Afrika ut med dem og I Jesu Kristi navn og vi forstår oss at det finnes en åndskamp og vi kan gå inn og binde disse kreftene som prøver å bare skape forvirring og splittelse I Jesu navn så opp på post, din gamle latans, halleluja og se at alt nytt og bruk autoriteten Gud har gitt deg, og Sørg for at menigheten din blir med på seierslaget I Jesu navn. Amen. Halleluja. Nå tør jeg ikke mer. Halleluja. Oi, oi, oi. Amen. Halleluja. Nå har jeg laget en sånn bakdør her som jeg kan løpe ut her sånn. Og så trenger jeg mye forbered. Halleluja. Men jeg tror bare vi priser Herren litt grann. Kan vi ikke det nå? Og så har jeg lyst til å be... spesielt for deg, jeg har lyst til å be en bønn over deg som har kanskje du har kommet hit og jeg tror egentlig du har kommet inn I en sånn resignasjon og da vil vi gjerne være med og be det sikkert flere veiledere og sånn jeg sånn som synes at det herlig at vi ber sammen hvis du trenger forbønn I kveld og kjenner det at Gud, jeg skal bare fullføre mitt løp kan vi ikke reise oss opp og så synger vi og så kjenner du at du har bare lyst til å bli bedt litt for Be en bønn over deg om beskyttelse og styrke og nytt mot I Jesu navn. Å, Herre, vi tar.